Yes, da er vi i kontraktsfasen, som Gaud påpekte. Og jeg tror vi skal prøve å hoppe litt raskt til det som er litt juicy her. Tradisjonelt så er ikke det her en fase som er regulert i særlig grad i direktivet eller forskriftene, men du har hatt den ulovfestede læren om vesentlige endringer som er utvikla i EU-domstolens praksis. Den sier i hovedsak at en endring, eller hvis kontrakten blir vesentlig endret, så utgjør det en ny kontrakt som da må kunngjøres og være gjennom en konkurranse. Hvis ikke så vil det være en ulovlig direkteanskaffelse. Hvorvidt det er foretatt en vesentlig endring, beror på en helhetsvurdering. Og EU-domstolen i den avgjørelsen pressetekst gir noen retningslinjer hvor han sier at en endring kan betraktes som vesentlig hvis den påvirker konkurranseresultatet ved at man kunne vært mulig for andre tilbydere å delta i konkurransen med endringen, eller hvis det ville vært mulig å akseptere et annet tilbud som allerede var med den aktuelle endringen. I tillegg så kan en endring være vesentlig hvis endringen utvider avtalen betydelig, og hvis avtalens økonomiske balanse endres til fordel for tilbyderen. Det her har vært en utprega helhetsvurdering, og andre moment som typisk er lagt vekt på, også hvorvidt endringsbehovet oppstår pga. uforutsette omstendigheter. Og det fremgår også av EU-domstolens praksis og teori at hvorvidt endringen kan hjemles i en endringsbestemmelse, også får betydning for vurderinga. Den ulovfestede læren har vært utsatt for kritikk fordi den har vært litt uklar eller usikker å forholde seg til. Det har ikke vært helt forutsigbart hva klagenemnd, domstoler og EU-domstolen i ulike medlemsstater også ville komme til. Og EU-lovgiver har derfor forsøkt å presisere hva som er tillatte endringer i det nye direktivet. Og vi ser her at i direktivets fortale avsnitt 107 så påpekes det at man må presisere vilkårene for hvilke endringer som kan gjennomføres, og at man gjør dette under hensyn til EU-domstolens relevante praksis. Men det hvis når vi ser på bestemmelsen, så er det fortsatt klart at det er en nyregulering. Så det er ikke en ren kodifisering av EU-domstolens praksis, sjøl om den fortsatt vil være relevant. Som vi skal se, så vil presiseringene det vil føre til litt klarere, eller i hvert fall håper man det, regler. Det vil føre til en litt utvidet endringsadgang i noen tilfeller, men det vil også føre til at man får mer firkanta regler, siden den brede helhetsvurderingen blir litt begrensa. Den viktigste retningslinjen som man må ha med seg gjennom hele veien når man vurderer det her, fremgår av nederste setningen i avsnitt 107. Og det er i bunn og grunn at endringer som står i fare for å påvirke konkurranseresultatet, de vil ikke være akseptable. Måten man har gjennomført det her på i forskriften, er at man har paragraf 28-1, som nå angir uttømmende hvilke endringer som er tillatt. Det er også da fem adganger, eller hva man skal kalle det, til å foreta endringer. Og én av dem er endringer som ikke er vesentlige, så det er ikke lenger nødvendig å prate om vesentlige eller ikke vesentlige endringer. Men sånn jeg ser det, så blir det mer relevant å prate om tillatte endringer. Hvis du kan få endringen inn under f.eks. den bestemmelsen om at man kan gjennomføre det i henhold til en endringsklausul, eller på bakgrunn av en uforutsett omstendighet, så kan man gjennomføre endringen hvis den oppfyller de vilkårene, uavhengig av om den er vesentlig eller ikke etter vesentlighetsvurderinga. I tillegg så får du også en bestemmelse som nå regulerer uttrykkelig når man kan skifte leverandører. Som nevnt så er det fortsatt en mulighet til å foreta endringer som ikke er vesentlige etter bokstav F i 28.1. Og 28.2 definerer nå hva som er en vesentlig endring. Vi kommer tilbake til det. I tillegg så har du nå regler for når man kan si opp kontrakt i særlige tilfeller, paragraf 28.3. Og bare for å ha nevnt det, i del 2 så er adgangen til å foreta endringer regulert i paragraf 11-2. Det er en veldig enkel bestemmelse som kun bekrefter det som har gjeldt til nå, at man ikke kan foreta vesentlige endringer.
I tråd med ønsket om at del 2 skal være mer fleksibel enn del 3, så vil jeg anta at det her er større mulighet for å foreta en mer helhetlig vurdering, men antagelig vil den vurderingen fortsatt bli påvirket av reguleringen i kapittel 28. Noen endringer som man står overfor vil det være mulig å forutse på forhånd. Og derfor så har man nå fått en mulighet til å foreta endringer i henhold til endringsklausuler. Som påpekt i fortalen til direktivet avsnitt 111, så må ikke sånne klausuler gi oppdragsgiveren ubegrenset spillerom. Og særlig for å ivareta hensynet til likebehandling for utberegnelighet, så er derfor stilt krav til utformingen av disse klausulene, slik at oppdragsgivers valgfrihet begrenses, og behovet for forhandlinger mellom oppdragsgiver og leverandør også begrenses. Kravet til endringsklausuler det fremgår av paragraf 19.1 annet ledd. Og det følger av den at endringsklausulen på en klar måte må angi hvilke endringer som kan foretas, altså hvilken type eller hva endringen skal bestå i, hvilke omfang man kan endre kontrakten, og på hvilke vilkår. Og i på hvilke vilkår oppdragsgiver kan gjennomføre endringer, så må det nødvendigvis ligge både under hvilke omstendigheter det kan foretas endringer, og hva virkningen av endringene skal være, særlig da hvordan vederlaget skal fastsettes for de nye endringene. Og det er sånn da man begrenser oppdragsgivers valgfrihet, slik at man oppfyller ønsket om at man ikke skal kunne gi seg selv et ubegrenset spillerom. Det her er ganske strenge krav til innhold i endringsklausulene, og det kan nok i stor grad være utfordrende å lage klausuler for alle tilfeller på forhånd. Et eksempel vil være ønsket om å kunne ta i bruk nyere teknologi i kontraktsgjennomføringen. Så kan det være greit nok å formulere en endringsbestemmelse om at man skal kunne ta i bruk nyere teknologi, men det kan være veldig vanskelig å fastsette en måte vederlaget skal reguleres på, siden man ikke helt vet hva den nye teknologien eventuelt består i. Da. Hvor strenge man kommer til å være er litt vanskelig å si. Man har av praksis i EU-domstolen så har de hatt ganske høye forventninger til hva oppdragsgiver bør kunne forutse. Jeg vil ikke gå inn på de sakene som er nevnt her nå, men begge de sakene så uttaler EU-domstolen at hvis oppdragsgiver ville hatt mulighet til å gjennomføre de aktuelle endringene, så kunne de ha fastsatt dette på forhånd. Og når man leser de avgjørelsene, så kan man få inntrykk av at EU-domstolen her er litt, eller har litt preget av etterpåklokskap, fordi det ikke nødvendigvis er så lett for oppdragsgiver å på forhånd forutse den situasjonen de har havnet i de aktuelle tilfellene. Et relevant spørsmål i Norge vil være om endringsbestemmelsene i standardkontraktene vil stå seg mot den bestemmelsen her. Der har KOFA, sånn jeg ser det, utvist en litt skeptisk holdning til de bestemmelsene. I de siste årene så har KOFA riktig nok sagt at det er en presumsjon for at en endring ikke er vesentlig hvis den kan falle inn under en endringsbestemmelse i en standardkontrakt, men de har likevel foretatt en fullverdig vesentlighetsvurdering. Og så har du denne saken 2014-139, hvor flertallet uttaler at det er et visst spenningsforhold mellom standardkontraktens endringsbestemmelser og anskaffelsesregelverket. Jeg vil tro det at nå, når man stiller såpass strenge krav til innholdet, så vil ikke man kunne basere seg på de endringsbestemmelsene og automatisk foreta endringer uten å gjøre ytterligere vurderinger. Særlig fordi at de er formulert ved at oppdragsgiver kan foreta endringer av nesten hva som helst, og dermed får et veldig stort spillerom. For å ivareta hensynet til endringer som ikke kan forutses, så er det også tatt inn to muligheter. Den ene følger av paragraf 28.1 første ledd bokstav C, hvor det gis adgang til å bestille eller foreta nødvendige tilleggsleveranser som ikke inngikk i den opprinnelige kontrakten. Vilkårene er at leverandørskiftet ikke kan skje av tekniske eller økonomiske grunner,
og at leverandørskiftet vil føre til betydelige vanskeligheter eller vesentlige ekstrakostnader. Og her har man brukt bindordet og, som tilsier at vilkårene skal være kumulative, men det virker litt merkelig, fordi hvis man først kommer til at leverandørskiftet ikke kan skje av tekniske årsaker, så må det nødvendigvis også være innebære betydelige vanskeligheter å gjennomføre et leverandørskifte. Så det godt mulig at man her må tolke de vilkårene alternativt likevel, slik at man fanger opp både der det ikke kan skje av tekniske grunner, men også der det vil være betydelig vanskelig, for eksempel fordi at en leverandør allerede har installert seg med rigg på en byggeplass, og at å få inn en ny leverandør vil føre til betydelige vanskeligheter, men ikke nødvendigvis være teknisk umulig, da. Den andre bestemmelsen, som kommer til å være antagelig ganske praktisk og medfører ganske stort endringsadgang for oppdragsgiver, er at man kan foreta endringer på bakgrunn av omstendigheter som en aktsom oppdragsgiver ikke kunne forutse. Og her blir det et sentralt spørsmål, hva er det man forventer av en oppdragsgiver at man skal forutse? Og der er direktivets fortale avsnitt 109 kommet med en ganske utfyllende veiledning eller retningslinjer på hva som skal inngå i vurderingen. Og det følger der at uforutsigelige omstendigheter, det er omstendigheter som ikke kunne forutsiges tross rimelig omhyggelige forberedelser, som man sier på godt dansk. I den vurderingen så skal man ta hensyn til tilgjengelige midler, det spesifikke prosjektets art og kjennetegn, god praksis på det gjeldende området, og nødvendigheten av å sikre et relevant forhold mellom de ressurser som brukes i forberedelsen av tildelingen og anskaffelsens forutsigelige verdi, som egentlig gir føringer for en ganske all-right vurdering, hvor du har mulighet til å ta hensyn til økonomi, altså det kreves større innsats for oppdragsgiver i planleggingsfasen for store kontrakter enn for små kontrakter, og du kan også ta hensyn til hvordan området man befinner seg på. Så man forventer nok nå at oppdragsgiver må ta inn endringsklausuler for endringer som typisk vil oppstå på det feltet man befinner seg i, da. For begge disse, en annen ting som er verdt å ta med seg i den vurderingen er at den antagelig også vil være førende for hva som forventes at man har endringsklausuler om. Siden det da må være bestemmelser man forventes å forutse, mens bestemmelser man, eller endringsbehov man ikke forventes å forutse, kan man foreta etter den bestemmelsen der. For begge de to adgangene til å foreta endringer her, så gjelder det en maksgrense på 50% per endring. Så det kan foretas relativt store endringer etter disse bestemmelsene. Hvis man foretar endringer på bakgrunn av disse bestemmelsene, skal de også kunngjøres i samsvar med paragraf 21.1. Noen endringer er så små at det vil være sløsing med ressurser å bruke tid på å vurdere hvorvidt de kan foretas eller ikke, og man har derfor nå angitt at endringer som faller under verdigrensene, altså terskelverdiene, og 10% av kontraktsum for tjeneste- og varekontrakter, og 15% av kontraktsum for bygge- og anleggskontrakter, de kan foretas nå uten å tenke noe mer over det. Og her så beregnes den samlede verdien av alle endringer. Så her er det alle endringer totalt, da, som må være under begge de to verdigrensene. Man kan nevnes at i direktivet så står det bare at verdien ikke kan endres. I den norske forskriften så står det at det ikke kan ha en prisøkning. Jeg kan ikke helt skjønne hvorfor man ikke skal kunne foreta reduksjoner i samsvar med samme begrensninger. Men det får vi se på. For de bestemmelsene som gjelder endringsklausuler, uforutsette endringer og da den siste mindre endringer, så gjelder det en absolutt ytre begrensning på at man ikke kan endre kontraktens overordnede karakter. Sånn og raskt oppsummert så kan man si at kontraktens overordnede karakter, den endres hvis endringen fører til at man henvender seg til et annet marked etter at man har foretatt endringen. Det kan for eksempel være hvis man gjør om kontrakten til å gjelde leasing av biler i stedet for kjøp av biler, eller hvis man i betydelig grad øker omfanget.
Så har du bestemmelse om når man kan bytte leverandør. Det kan skje på bakgrunn av en omstrukturering, deriblant også ved konkurs. Og kravene er at den nye leverandøren må oppfylle de opprinnelige kvalifikasjonskrav, og kontrakten kan på heller ikke på andre måter endres vesentlig. Og sånn sett så har man da ivaretatt hensynet med at det opprinnelige konkurranseresultatet ikke nødvendigvis ville sett annerledes ut. Til slutt så kan man også foreta ikke vesentlige endringer, og det er nå definert i paragraf 28.2 hva som utgjør vesentlige endringer. Forskjellen, eller også momentene her, kjenner vi igjen fra pressetekstavgjørelsen. Den store forskjellen er at når pressetekst, eller EU-domstolen i pressetekst, sier at en endring kan være vesentlig hvis de er oppfylt, så er det nå en endring alltid vesentlig hvis en av disse er oppfylt. Så du har tatt vekk den muligheten til å foreta en helhetsvurdering, sånn jeg ser det. Og til slutt så kan jeg nevne at i paragraf 28.3 så har oppdragsgiver nå en adgang til å si opp kontrakten, blant annet hvis det er foretatt vesentlige endringer. Det bestemmelsen ikke sier noe om er hva som, hvordan oppsigelsen skal gjennomføres, om det skal betales noe vederlag eller erstatningssum. Det kan derfor være lurt at oppdragsgiver regulerer det her i kontrakten, sånn at det ikke blir noe spørsmål om det, hvis man kommer opp i den situasjonen.